De store kattedyrene, de rovdyr. Det betyr at de fanger og spiser andre dyr. Nå skal du få se fem av disse dyrene. Puma, tiger, løve, gepard, gaupe. Pumaen kan ikke brøle. Tigeren er det største av alle kattedyra. Løva kan brøle og finnes i Afrika og Asia. Geparden er det raskeste kattedyret og kan springe opp til 110 km i timen. Gaupa er det eneste ville kattedyret i Skandinavia. Kjempeflott! Tommelen opp for deg! Når kattedyr jakter, så bruker de både hørsel, syns og luktesans for å finne dyr de kan spise. De har til og med følesans i værhårene.